Halla, Forsnøvi her, og i dag skal jeg bare ha en liten takkevideo og 100 videospesial. Tusen hjertelig takk for 700 abonnenter, det er helt sykt. Jeg har gått opp kjempekjapt nå, og det er kjempekult. Jeg har 700, og jeg kan faktisk bare sjekke her. Bare refresher for å være sikker. Ok, jeg vet ikke om det fokuserer her nå, men det står 779. Det er ganske bra. Jeg nådde 700 på lørdag, tror jeg. Ja, så det har gått opp veldig kjapt, og jeg skal bare ha en... Dette er min 100. video, så... Ja, det er en vlogg, så... Ja, og... Jeg skal bare fortelle at jeg ikke lager video før på fredag eller lørdag, siden... Jeg skal ha mamma, og da... Kan ikke ha med alt mulig utstyr og sånn. Men jeg har ikke ryddet noe på setup og sånn, så beklager det. Men det er sånn cirka sånn det ser ut uansett, så... Ja, da bare gjør vi sånn. Her er senga mi. Ghost, så bare noe sånne der skolegreier. Så... Oi, der er noe Skype. To sekunder. Sorry, sånn. Og... Ja. Sorry, nå står alt stille for meg. Jeg kan vise setupet. Det er her jeg da sitter og spiller. Tastaturen er ganske... Det er liksom fullt med PC-en. Jeg har ikke orket å kjøpe nytt, men... Skal kjøpe nytt snart. Her er stolen min. Og det er egentlig bare midlertidig hus, siden mamma og pappa skiller seg. Jeg skal ikke begynne på det, men det er litt trist, men ja. Da er det bare sånn at pappa har flyttet til sånn midlertidig sted, og da bor vi bare her. Så, eller Morven. Ja, så jeg flytter snart, og da får jeg mye finere rom. Nei, det er bare noe sånne lampegreier, vet ikke, men... Hva er det? PlayStation, Xbox? Og nå... Baki her, jeg vet ikke om det er mørkt, men det er Elgato der, det er det jeg record med. Så, ja, og så når jeg sitter her, så er det facecam, ja. Sånn, bare tar jeg den i panna sånn, og da bare beveger jeg den sånn som jeg vil. Så bare, så, da snakker jeg bare sånn da, så, ja, det er ganske... Digg. Så er det bare noe Fanta-boks-greier, og så er det noe sånn skateboard-busmatting. Og så under stolen her, så har jeg... Nei, støff. Jeg bare hadde ikke noe sted å ha det nå, så jeg bare kastet det. Det er ganske kult, egentlig. Det er sånn jeg fikk til jul av broren min. Det er sånn griser og... Ja. YOLO. Så er det bare noe digge haug med laptop og masse andre ting, og så er det noen spill her og 32-tommer TV. Og så er det 24-tommer skjerm, eller 22, jeg er ikke sikker, og en et eller annet gammel skjerm som bare koblet opp. Så for meg så synes jeg setup er ganske bra, og her er noen briller og sånn. Men ja, jeg vil bare takke dere. Sånn kjempemye for 700 abonnenter, og håper du likte 100 videoer spesial. Det er ikke spesial da, men det er bare 100 videoer. Enten så kan jeg lage en annen spesial video, bare slett noen videoer så det blir 99 igjen. Ja, og for de som lurer på hva jeg filmer med nå, er det GoPro Hero 3. Så ja. Jeg håper dere likte videoen, gjerne gi en like hvis dere likte setupet. Det trenger ikke å dislike hvis dere ikke likte setupet da, men ja, og gjerne abonner for mer, for det setter jeg utrolig stor pris på, så snakkes vi. Ha det bra!